Ja, i dag har vi hatt et møte sammen, vi som enten da er i prosess eller er ferdig merket som bærekraftig reisemål. På det møtet har Ingunn Sørnes fra Innovasjon Norge, som holder i merkeordningen, oppdatert oss på litt nyheter med hvordan man jobber i Innovasjon Norge, hvilke debatter som pågår, og ja, litt input som er greit for oss å ha med oss ut i destinasjonene. Det er nyttig å møtes, utveksle erfaringer, lære litt av hverandre. Og vi har også diskutert hvordan kan vi samarbeide fremover, vi som er bærekraftige reisemål. Det er en nyttig prosess for destinasjonene, og nå er det jo veldig mange som har kommet i gang, så det har jo blitt en boom fra 8 reisemål som var merket. Kom vi 7 til i løpet av fjoråret. Og nå er det vel omtrent like mange i prosess, og det er vel snart 30 reisemål i prosess. Så det vitner jo bare om at bærekraft er i vinden som aldri før, og ikke minst i media, og at selvfølgelig også gjestene og kundene er veldig opptatt av det. Jeg tror det er en veldig god måte å jobbe på når du har vært gjennom den merkeordningen for bærekraftig reiseliv, så får du gode metoder videre i destinasjons og drive destinasjonsledelse, hvor det ikke bare handler om å markedsføre produktene, men hvor også det handler om produktutvikling og ta vare på da helheten på reisemålet.